Bak oss her karosseriets produksjonslinje, som også et kjerneområde for hele fabrikken. Her brukes en automatisk monteringsprosess for å montere hele bilens karosseri. Alle boltene strammes automatisk med det mest avanserte strammingsverktøyet i verden. Dette garanterer monteringskvalitet og garanterer en lengde på 15 år med datalagringssyklus for hver enkelt bolt. Vi befinner oss nå på stasjonen for installering av selve batteriet. Og batteriet til EOS 9 demonteres av AGV automatisk montering, som automatisk vil lese lanseringsinformasjonen til kjøretøyets modell. Under monteringsprosessen kjører AGV synkront med produksjonsbanen, og de har fortalt meg her at feil- og mangelraten er på null. Testing av batteriets spenning utføres med profesjonelt spesialutstyr for testing. Her garanteres det at spenningen i hele batteripakken møter alle de kravene det skal.